today, one of our patrols was on a combat security patrol in Qusar. They were struck by an IED, an improvised explosive device, which killed one of our soldiers. Today, we're doing a ceremony to send his remains home to his family and home to the United States. Help! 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 Thank you for being here today. I want to thank the Norwegians for helping us out so much. Lord, we started out so bravely, and now we feel like we're sinking. We're afraid. Lord, please save us. We do not know where to turn for help, and so we cry out to you. We were so self-confident, so sure, and now we trust nothing. از طرف کلگی شما، از طرف مردم فاریاب برشان تسلیت میگیم و ابراز همدردی میکنیم. یک راپور دیگر قبلا تقریبا 8-9 ماه قبل 12 نفر بچه‌های خورده طالبا برده بودن در پاکستان. اینا را کلن ترینگ انتحاری داده پس آورده، فعلا در فاریاب آورده. میخواه که ما معلومات دارم، چون از 4-5 منبع دولتی و طالبی برای ما رسیده، یکی زیر در جان ما تیز کده مانده در ناموسا. دیگرایشان هم برای هر مسئولین و هر کس یک دانه آماده شده برداقی که باز هر کده در نوبت. وکیل شورای ولایتی مردم ها گفته که در مقابل یا باید دیشتا شاییم یا ما را میکشه یا که بلاخت دولت همکاری بکنیم. ورق نوشته که امیل دقیقه منیمی ورق ما ایترا می آمدیم تن در جلسه امنیت دولت همکاری بکنیم. I sommer så tenkte jeg på at jeg faktisk skulle stanse i Maimane by og rusle meg en tur ned i byen her. Men i dag så angrer jeg på at jeg ikke gjorde det, for i dag ville det være helt umulig på grunn av at sikkerhetssituasjonen har blitt så forverret. Det er opprørere som har valgt seg ut PRT-soldater og meg som mål, sammen med myndighetspersoner her i byen. حادثه ما در خانه بودیم، از خانه طرف بازار جمعه بازار بود، اونجا در جمعه بازار رفتیم، بازار موتر استاد، موتر تا شدیم، اونجا یک تعداد دوستا بود، قوم هم طور مرا دید، در دست همه سه در نفر چهارم دست ما رسید، انفجار کرد، در 2 متری ما انفجار کرد. The boy had injuries to his legs and possibly to his abdomen, so we took a look inside and he was okay. He has some injuries on his back also. He does. Yeah. Russisk kongerland. Ja, russisk.
این دوست از کدام شهید ها هستش؟ از مردم های ملکیه؟ آه، ایلی نگیتن Jeg spør meg jo, hva er det som motiverer en ung gutt på 16 år til å gå og drepe seg på en måte der? Sånn fra med et norsk hjerte og norsk hode, så synes jeg jo det er forferdelig. Men så må vi ikke glemme at dette er Afghanistan. Og at det er sånn de tenker og handler her nede. Dette er ganske vanlig. Så ser vi også at hvis vi ikke gjør noe, så blir jo vi og myndighetene sett på som ufattelig og talentløse. Så her i Afghanistan så handler det om å vise seg å være den sterkeste gutten i gata. Ok. Vi har nå redusert opprørernes evne til å lede og også kommunisere med hverandre. Nå er det ikke så kult å være opprørsleder lenger. Vi har fått støtte av spesialstyrka som har vært i Faryab og jobbet mot Taliban sitt ledernettverk. Og fått fjernet mange av nøkkelfigurene i Taliban. Det er nok en kortsiktig effekt vi har oppnådd. Snart så vil det gro opp nye ledere, overta ansvar og så videre. Men fighterne som er villige til å la seg reintegrere skal samles i et, ja, et sikkert område der de blir tatt vare på, gitt mat, gitt sikkerhet, der de etter hvert skal få tilbud om utdanning til en andre karriere. Skal du ha lima i sjus? Nei. Salam. Salam. Salam aleikum. I'm Rune Solberg, PRT-sjef. Kommandant PRT hans. Veldig bra å få treffe dere her nå. Jeg har sett frem til å møte dere her i Maimane. Kan vi sette oss ned, eller? Bare, bare. Ja, ja. Vil du ha te? Takk skal du ha. Hvor kommer du fra? Katatosh. Kvalede Olesvali Bilkira Kari Katatosh. Vi har jo sikkert vært og slåst mot deg og styrken din oppe i Belgerak, vi. Pas ma hatt man bare som har janker inn til Belgerak. Shot janka da bosh. Det går til henne. Da har vi jo noe å snakke om, da. Pass at man møter dem nærmest gaffe sånn i bedre. Er du pashtun her? Hva pashtun er det? Pashtun er simmel. Hva gjorde du da før du overga deg til provinsmyndighetene? Vel, det er قاتل طالبان بدین دیگه قاتل طالبان بدیم کدام اکسال عملی با دولت افغانستان نداشتیم و هیچ کدام چیزی نداشتیم قاتل طالبان بدین دیگه قاتل طالبان یک گروه مستقلی داشتیم علیه دولت و علیه خارجان می جنگیدیم یا من dette forstår jeg ikke helt fordi
Hva var det med staten som gjorde at du fikk så dårlig forhold til de afghanske myndighetene? شما حالی همشه ایدم در جریان باشیم در ولسوالی قرماچ بسیار یک آلت برهانی دارد برهانی. یعنی یک آلت شدید، آلت خراب اداره خراب، اداره فاسد از طریق پولیس Men husk på da at det har vært krig i Afghanistan i 30 år. Og det er ikke bare å knipse i fingrene og tro at alt skal bli så mye bedre i løpet av kort tid. Vi har hørt av kjøring, vi har hørt av kjøring. Vi har hørt av دولت وعده کرده بود در شما چا میکنه مکتب نداریم کلینیک نداریم یک مریض شویم از همونجا ما با 5 ساعت در سرک در خط میاییم باز در موتر نزدیک میشیم Hva tror du selv om fremtiden til Afghanistan? Valla نظر ما بسیار در آینده افغانستان خوب نیست چون که امنیت روز به روز خراب می شود پیشرفت‌ها کم می شود و هر چی امنیت که است خراب می شود و از این خاطر روز به روز خراب می شود دیگه من چندان عقیده خوبی ندارم بر آینده دولت Men jeg tror det viktig å ha et håp, altså. Å ha trua på fremtiden. Kjellet bare gruppoet til å måte oss, og bare sier ikke bedre det produser munnhatt sjøen. Montezir er enig du gav oss til meg. Trening som det kjøret da de ikke tar oss ut til ki. Agar vi nå nærfører den polisen mahali, This is an Afghan program led by the Afghans, not by the international forces. The PRT will not train any reconcilies. We will not house any reconcilies. We will not feed any reconcilies. That is your job. And it's also your job to find a practical solution to this program. We will support you with ideas. We could probably give you some other support as well, but money, that's another case. Then the international forces will probably be able to provide that. But we will never be able to organize this. The organization will be conducted by you. Jeg ble litt irritert da. De er vant til at vi fikser ting for dem, og nå må de fikse selv. Og dette her er den viktigste prosessen som nå starter og kommer til å gå i Afghanistan i flere år fremover. Og det er ikke vi som skal ordne denne prosessen for dem. De praktiske tiltakene må de fikse selv. Det vi ser når vi drar rundt i de porsgrunnske områdene, er jo at utviklingen har kommet mye kortere i de porsgrunnske områdene. I denne situasjonen, der du har fått en stor avstand mellom porsgrunnere, som ikke har fått noe, og det usbekiske flertallet, så er det altså oppstått en spenning. Den porsgrunnske befolkningen er jo mistroiske og utviser et hat da, mot de som er satt til å lede i denne provinsen.
Vi skal nok komme oss inn til Galdhøla, men å få med seg ANSF, afghanske sikkerhetsstyrkene, er jo ikke sikkert. Salam alaikum. Salam alaikum. How are you? Good afternoon. How are you? Yeah, thanks. I'm fine. Thanks. How are you? How are you? You speak a little bit English? Yes, I little speak English. I do not actually need an interpreter then. Yeah. No, no, no. I'm Pashtun. Are you Pashtun? Yes. You didn't name us. Name on a... Yeah, Galdhøla. Dushanbe, Yakshanbe, Malam, Mama. We can go either on Sunday or on Monday, so it's okay. Yeah. Start on Sunday or Monday. Okay, that's now fine. Now I'm ready. You're ready? Yeah. Very good. Very good. Good boy. See you then. Okay. Det er jo viktig nå at vi får de soldatene fra brigaden din, og kanskje støtta med PRT-enheten, ut i dalføret her. دیگه دره بمبار نکنه چهار اطراف دره که همی طالبایی که می گریزه او را با سلا و توفنگ دیدن او را بمبار میکنه او را میکشه من ویلت لیت ja, det kan vi sikkert gjøre jeg tror jo når vi rykker fram med en så stor styrke her da, så vil det kanskje ikke være igjen veldig mange talibanere i det området når vi kommer fram. Vi har nok litt forskjellig filosofi her. Det som skjer da, når du står her nær, så vil jeg ha en min opps da, kan du si. Står her nær, og så drar jeg ut og har sammen til min opps. Hva er det der, ikke? Amr. Bare ja, Amr kan du. En telefon i hver hånd. Ok. Poenget mitt er at jeg ønsker at vi kanskje utvider denne sikkerhetsbobla rundt Galdhøla til å bli enda større. Kulli, jeg der er jeg skis bæsje. Både nemi der er ikke terapi dusjman bæsje, og nemi terapi dos bæsje bæsje, bæsje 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 bæsje. Helt enige. Da er vi helt enige. The operation or the planning is ongoing and we will start the operation towards Almar on Friday to move into the Pashtun areas. This will be our last mission. You all know what happened when we go into Galdhøla. So let's cross our fingers. Vi var jo i Galdhøla i august, og den gangen så ble vi stoppet av Taliban. Vi ble beskutt. Og vi valgte å avbryte. Nå kommer vi tilbake med en mye mer robust styrke. Jeg tror at det vil gå greit å komme seg inn til Galdhøla. Vi skal få linjeministrene ut for å sette seg ned med lokalbefolkningen og diskutere hvordan denne veien skal bygges, hvem kan sørge for sikkerhet, og det samme med den helseklinikken. So, where is the Brigade XO? He's here, but we don't know where. Okay, so I will try to link up with him and follow him from now. Is he there? Is that the guy? There he is. Salaam alaikum. Good morning, sir. Yeah, good morning. Good morning, Rune. Salaam alaikum. Salaam. Morning. Okay, now we have been coordinating, so my advice for you now is that the ANA can start their approach towards Baghdisi and secure Baghdisi. And I will link up with my command post and follow you. We are waiting for you now. Let's go.
at Gizi er den siste usbekiske landsbyen som vi har kjørt gjennom. Og nå kjører vi altså ut fra det usbekiske området inn i det pashtunske området. Og her ser vi at forholdene endrer seg. Det er mye mer fattigdom, og du ser at folk sliter mer i de områdene der. مگر ما اردوی ملی هستیم از جزی از این دولت هستیم به خاطر خدمت شما آمدیم ما این فرما که پوشیدیم همین دریشی را که پوشیدیم به خاطر خدمت شما پوشیدیم سر دولت حق دارین که سرک برای تنجور کنه شبخانه برای تنجور کنه مکتب برای تنجور کنه مثل ممالک دنیا ما هم زندگی خوب باید داشته باشیم یعنی نفرمه که مره شو از همینجا بدست بپای هستم که کدام مهمات تیتر چیزا و ماشین نداره که در المار برسنیم و را میموره یلان اوکی دکره دید هلو بله بله سلام علیکم هلو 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 Det som han har sagt til lokalbefolkningen her nå, er jo at han har lovt dem masse ting som jeg vet han ikke kan levere, og jeg vet ikke vil bli levert av hverken hjelpeorganisasjoner eller NATO. Her kjiz ikke darin. Sari hukumat darin, sari talib darin, sari herkes darin. Ami ki tau bare mavizene mavret han kjiz nevig. Vi må også skru ned forventningene og heller spille ballen litt over til de lokale. Hva kan du bidra med for å skape en framtid for deg selv og for din landsby? The infant mortality in this village. How many children are dying every year? Over 100. Per year? Per year. Oh, that's many. بسیار میزه اگر شما وری یک یک چی میکردی کل تباه میشد. You know the production is a lot because there are a lot they make a lot of kills so that's why they die. سه دن بچه دارن. سه تا زن دارن. Three wives. چند تا؟ And how many kids do you have? دیگه چه مرد؟ 30. 30. دیگه چه مرد؟ دیگه سه دن مانده. هفت دن مرد. The timing for tomorrow, with the big shura, when will it be and where will it be held? And you and I should not promise too much development. That should be promised by the authority. Wait. No. Well, the PRT cannot take part in construction and building. I don't have any equipment. The construction part will be done by the Afghans. Assalamu alaikum. You are our guest. Tashakkur. You know Kabir Khan? I know Kabir Khan. These are all his friends, relatives, coming from this village, the elders. بشروع صحبت بسم الله الرحمن الرحیم به اجازه کماندان پیارتی و ولسوال صاحب و رئیس صاحب اردو و کماندان صاحب امنیه اول به نمایندگی مردم غلبله تشریف آوری شما را غلبله I think it's important to get the representatives from the provincial authorities into your village to let them know and learn about your challenges. اینجا زمین گروپای پیارتی که اکثرش هم زمین نروی میشد با دو تا موتر سفید و بدون سلام. دامی منطقه میام داو سرادات دیگه ما و شما با قدرت زیاد رفتن نمیتن اونا اونجا شوار سپری میکن از طرف همی دوستای خارجی در مردم وعده داده شده در طول یه هفت ایسا که حکومتی کرده در میان آمده اینا میگه
همی وحده کده کده اینا خو بیخی ما مردم بیخی چنبرا ساخت میگن ما میگن بیخی خسته شدیم نو سال میشه که دولت کرزی آمده دو سال میشه طالب برآمده Right now there are too many decisions that are being made in Kabul and almost no real decisions are being made at the provincial level. رئیس معرف برای چه پای داما؟ میگه با ما هم نتی روان میکنین یا پس بریم؟ علی خودش یه نظر نیرو به پیش رویش هست این نمیه آیا دیگه وقتی کجا میه خواه ما هم نتی شما به گردن گرفتیم ما تضمیم کردیم I will not leave, I will wait until if there will be a new meeting with the ministers. Will the line ministers come? Jeg er svært skuffet nå over at linneministeren fra Farab ikke er han som ansvarlig for veiutbygging og sånn. Han burde absolutt vært her nå. Why do they do this? Jeg tror han planlegger hardt nå. Kverner opp i høyet. Så må du skjøtiste. Jeg vil så skjøtte sarbazene. Tomorrow? Tomorrow is Arafat day. Ah. Tomorrow? Tomorrow? Yeah, tomorrow? We didn't know that. This operation after Eid celebration. I need some interpretation. Arafat? Yes, it's Arafat day. It's a holiday tomorrow. And why haven't they been able to tell us that? You have arranged everything with the ANA and ANP. So you should be as impolite you can be in the Afghan way in order to understand that I'm pissed now. Yes. I think the best thing is to head back. Jeg trodde det skulle være lettere å få afghanske myndigheter og afghanske sikkerhetsstyrker på å være med den strategien som man i fellesskap dro opp for et halvår siden. Jeg har hele tiden siden jeg kom hit prøvd å fortelle dem og motivere dem til å tenke helhetlig, lage en langsiktig sikkerhetsplan som også involverer utvikling og godt styresett. Men det har jeg altså ikke lykkes med her nede. PRT-en med den militære komponenten her er jo egentlig ikke ressurssatt til å drive med politisk påvirkning sånn som dette her. Norge burde ha bidratt i mye større grad i forhold til å drive sivilt utviklingsarbeid i Farab. Right now, what is prepared already is the tower. The tower is already prepared. They have built here a kind of dining room, a very small one, but that's already started. Did they? And I'm to judge me, right? Yes, it will be a open air, concrete masonry built with a cover. And the well is functioning. It's working well now, is it? It's being diluted. If you've grown up with this in your system, you should be okay. But if you haven't, like us, we come from areas where we're not used to this type of water, it'll make us sick. Mo nazar mo yaste kamu kontinero ba shakle utokre hoyshi damuj sakhta shava. Moody and the contractor will look into it and see if it's possible. But we don't change things totally.
Nålene. Fane! Nålene, hvor er det vant til personalen med det? The kitchen will be here. Kuvas, top khanesh khordas. Yeah, but you have to eat in shift. And during the spring, summer, and early autumn, you can sit outside. تابستان اینجا انا 20 نفر بودیم 20 نفر بودیم خیمه هم نداشتیم اما گرمی انا اونجا ما تیر کردیم تا زمستانه انا حالا زمستان است گازی بر زمستان است حالا نه کانتینر است نه پایره خونه است 2 نیم ساعت اونجا دو نفر استاد میشه دو نفر پایره دار است شو you don't need to sleep here if you man some positions during the night and the day and have a rotation system You don't need to stay and sleep here. مشکل است شو که یک گروه نباید فاصله را زیاد است یک کیلومتر است اینجا هر دقیقه دیگه در پیره رفته و آمده نمیتونن so that's why it will be aren't your soldier in good shape they need to be strong in their legs and they should take it as a daily training in Norway we have a border between Norway and Russia and some of the guard positions are up on the high mountains And they have to walk during daytime and nighttime, and even when it's snowing. And that is far up north, very close to the North Pole. De konstruerer jo en del problemer for seg selv når de ikke kan gå den halvandre kilometeren her som de kunne gjort en 2-3 ganger i døgnet. It should not be a problem for you to walk from the combat outpost to this outpost every day. Og vi har klart å få grensepolitiet til å stå der hele perioden. Det har ikke vært enkelt. Så ble de engasjert av insurgents både nord, vest og øst fra 5 stillinger. Ja. Sivile inne i landsbyen var med og både raida og satte fyr på lastebilene. Alle 10 brenner. Ja. 3 av vognførerne på lastebilene ble tatt ut av kjøretøyene og regelrett henrettet på utsiden av insurgentsene. Alt var klargjort der oppe nå for å få satt ting på plass. Så dette setter jo egentlig evnen til grensepolitiet til å overleve i det området der over vinteren kraftig tilbake. Taliban vil være her uansett. Vi klarer nok aldri å bekjempe Taliban. Det er i hvert fall min spådom. Ergo så må man altså finne en politisk løsning der Taliban er en del av den politiske løsningen i fremtiden. Menneskerettigheter og kvinners rettigheter og sånn, det er ikke noe vits å tenke tanken engang. Og det er en sånn smertelig erkjennelse, tror jeg, for mange. Men jeg tror ikke det er noe nøyd utenom. Today, my command of PRT Maimane is history. It has been 6 challenging, but most of all interesting months. 6 months that I will remember for the rest of my life. The aim has been that the ANP and the ANA, step by step, should become able to independently maintain the security in this province.
Unfortunately, we see that the insurgency gains strength in Faryab. I see that the funding is being used in a way that enforces the NGO's role in the province on the expense of the province authorities. That is a shame, as this province needs a strong leadership that is perceived as trustworthy by the local populace. The trust between the government and the population is what is needed to discredit and isolate the insurgency here in Faryab. Man kan jo stille spørsmål da, om ikke måten det er blitt gjort på. Jeg har faktisk vært med på å fasilitere for opprøret, spesielt i de porsgrunnske områdene i denne provinsen. Av og til så føler jeg at virkelighetsoppfatningen hjemme ikke er helt klar å henge med, og så ha trekk på hvor anstrengt situasjonen er her i forhold. Norske myndigheter er interessert i det beste for Afghanistan. Det spørsmålet skal du stille tilbake til norske myndigheter.